Dette er så tidlig. Han har tungt isett på helen. Og når han da er i belastning, så har han masse helbelastning. Ikke sant? Belaster helen mye. Belaster leggen mye. Belaster korsryggen mye. Dette må vi korrigere. Her skal du få en liten ny hverdag, Fredrik. Så bra. Veldig gøy. Jeg kan du fikse det også? Hjelp på fotarbeid, ja. Hennes, kanskje? Hennes, ja. Da kan jeg trykke stopp. Jeg slipper at jeg skal...